du interessert I å tjene mer penger, så den videoen her for deg. Det finnes sikkert en million ting man kan tjene penger på, så jeg prøvde å kategorisere litt og finne masse tips, både blant ting som jeg har prøvd og gjort selv, men også samlet tips fra Facebook-gruppa vår som heter Pengesnakkerne. Der kan du også melde deg inn hvis du vil diskutere penger, investering og sparing med over 30 000 andre. Jeg heter Lise, og jeg driver Pengesnakk podcast, holder foredrag om penger og skriver bøker. I dagens video så skal jeg ta deg med gjennom mange tips til inntektskilder. Og den første som må være med da å ha en jobb. Å ha en fulltidsstilling eller en fast jobb som du tjener penger på hver måned, det liksom grunnlaget for de fleste. Det må ikke være sånn. Selv så har jeg jo gitt opp fast jobb for å heller gjøre masse små prosjekter, men det å ha en jobb tips nummer én. Men hvis du har en jobb, den lønna du får utbetalt, hvor fast den egentlig? Å sjekke opp om du på riktig lønnstrinn, eller om det noe du kan gjøre for å komme opp et hakk, eller om du jobber I det private, har du lagt inn ekstra innsats, du en ressurs for firmaet ditt, så kan man ta en lønnssamtale og si «Jeg fortjener høyere lønn fordi jeg gjør sånn og sånn og sånn». Og sette seg et mål før en sånn forhandling, vite hva du verdt, snakk med kanskje andre du har studert sammen med, eller sjekk med fagforeninga, for klarer du å få en høyere lønn I dagens jobb, så slipper du jo å bruke flere timer på å jobbe på en deltidsjobb siden av, eller finne på noe smart. Da gjør du akkurat samme jobben som I dag, men du tjener mer penger. Et tips jo også å bytte jobb helt for å øke lønn. En naturlig del av et jobbskifte jo å gå opp I lønn. Så det å bytte jobb kan være smart, og et bra sted å finne sin neste jobb, det på finn.no. Der lyses det ut masse stillinger, og også deltidsstillinger for deg som vil beholde dagens jobb, men du vil jobbe mer med noe annet. Fordelen med det jo at du får kanskje benyttet flere av dine personlige egenskaper, og du får lært nye ting I en ny jobb. Så kanskje jobb med noe helt annet enn det du jobber med I heltidsstillingen din. Mange nevner jobber som støttekontakt, kan du jobbe I en kiosk, vil du jobbe på et sykehjem eller en butikk. Det mange som trenger ekstra hjelper I helger og kvelder, som jo da typisk tider du ikke på jobb I din vanlige jobb. Når det sagt, den jobben du jobber I et sted hvor du kan ta ekstra vakter eller jobbe overtid, så har du jo den fordelen at du slipper å leite etter en ny jobb, du slipper å forholde deg til en annen arbeidsgiver, du kan tjene mer ved å jobbe mer der du allerede ansatt. Et tips til deltidsjobb også det som kalles multi-level marketing. Da jeg spurte om tips til ekstra inntekter I Facebook-gruppa, var det mange som mente de hadde fått en utrolig frihet av en sånn type jobb. Og mange også skeptisk til multilevel marketing, fordi det handler om å ikke bare selge varer, men du selger også jobben din videre for å bygge et team og dermed tjene enda mer penger. Så jeg ville sagt, vær skeptisk. Den måten å drive business på ikke forbudt, og jeg har jo selv jobbet I flere år I et firma som fungerer etter den modellen. Det var med Tupperware, altså jeg reiste rundt fra venner og venners venner og mammas venner og dem sine venner igjen, fordi det bygger på å bruke omgangskretsen sin for å selge produkter og på den måten bygge businessen sin. Det jeg ofte ser når noen skal utvide teamet sitt og få med flere på laget, at de fremstiller det som en unik businessmulighet som du ikke kan gå glipp av, og de tar kontakt med alle de har kjent opp gjennom livet og lover gull og grønne skoger, uten å fokusere på hva det du skal selge eller hva du skal gjøre. Så jeg vil gi det som et tips at dette en mulighet til en fleksibel deltidsjobb, og det masse fine produkter som selges på denne måten. Men det også mange som taper penger fordi de må kjøpe en del utstyr for å komme I gang, og så det ikke så lett å selge. Så kan du gjøre småjobber eller tilfeldige jobber. Det finnes også flere nettsider som formidler denne type ting. Du ung? Jeg vasket for eksempel huset hjemme hos onkelen min. Man kan male et gjære eller gjøre mange ting sånn hjemme hos folk. Og det faktisk skattefri inntekt hvis det ikke snakk om store beløp.
Så det kan jo passe for deg som enten litt handy, eller deg som vil være barnevakt. Spør kanskje bekjente du har med små barn om de kan trenge barnevakt, så kan de spørre deg. Hvis du glad I håndarbeid, så kan du jo strikke ting på bestilling, du kan sy til andre, du kan sy bunad for eksempel, hvis du virkelig vil lære deg et håndverk som du kan tjene noen penger på. Det kan være å snekre, møbler, altså alle mulige hobbyprosjekter som du kan gjøre for deg selv, kan du jo også gjøre for andre og tjene litt penger på det. Så kan du leie ut ting. Og det må ikke være sånn at du kjøper en egen bolig for å leie ut den. Kan så klart være det også. Men da det mange ting som må inn I regnestykket som du må være klar over. Det kan jo også være å leie ut et rom I der du bor, eller du kan leie ut hele boligen mens du selv borte. Da jo Airbnb en kjent og en tjeneste som mange bruker, både for å finne seg et sted å bo og leie ut sitt eget. Du kan også leie ut leiligheten din, eller hagen din, eller en eller annen tomt du eier til filmproduksjon og location. Du kan leie ut bilen din hvis du har bil. Det finnes flere plattformer for det. Vi har brukt nabobil og har ingen negative erfaringer med det. En veldig grei måte å få inntekt på noe som vanligvis et stort pengesluk. Så kan du leie ut fritidsbolig. Hvis du har en hytte som du eier eller har I familien, så står den mest sannsynlig tom veldig mange netter I året. Og det en ting du kan tjene penger på. I tillegg til de store tingene så kan du tjene penger på å leie ut mindre ting. Det kan være utstyr til friluftsliv, som en hengekøye eller primus. Du kan leie ut verktøy, sirkelsag eller høytrykkspyler. Alle ting du har som mange trenger å bruke kanskje bare en liten periode, ting som fint å leie ut. Det finnes det også apper for, blant annet Hyglo. Jeg har også leid ut via finn.no, en sånn reisebarnevogn som vi har. Jeg ser at folk leier også ut bunaden sin, som jo kan være noe å tjene penger på, men sørg for at du har forsikringer og ting som dekker om det skulle bli en skade på det du leier ut. Så du kan leie ut veldig mange ting, det egentlig bare fantasien som setter grenser. Søk opp forskjellige nettsteder og apper hvor det mulig å formidle kontakt med de som vil leie dine ting. Investeringer kan også være en løpende inntekt hvis du har investert I aksjer som betaler utbytte, eller I crowdfunding som betaler ut renter hver måned. Jeg kommer til å lime inn en del lenker under her I beskrivelsen til ting som jeg har snakket og skrevet om tidligere, blant annet det med crowdfunding. Kan du flere språk, så går det an å jobbe som oversetter eller ta oppdrag her og der. Du glad I dyr, så kan du jobbe som hundepasser, enten som hundelufter og ta noen turer. Det finnes det også en app for. Du kan jobbe som reklameskuespiller, modell eller ta betalte statistoppdrag. Du kan plukke bær og selge det. Du kan tjene penger på TikTok, Snapchat, Instagram og YouTube. Det jo noe jeg har litt erfaring med. Og det absolutt muligheter for å tjene penger I sosiale medier. Men den innledende fasen, altså det tar litt tid å bygge det opp til å bli en inntektskilde. Spørreundersøkelse en måte å tjene ekstra penger på. Noen av firmaene betaler ut I form av gavekort, mens andre gir penger. Det en lav timelønn, men den tiden du bruker på å svare på spørreundersøkelser på mobilen eller på PC-en, det jo tid du kanskje ellers ville brukt til å scrolle på mobilen eller å se på en tv-serie. Så jeg synes ikke du kan tenke at den lav inntekt basert på timelønn. Men det jo du selv som avgjør om det verdt det for deg. Du kan gå deg en tur og pante flasker. Da gjør du noe bra for miljøet. Kanskje du har med en plastpose til panteflaskene og en plastpose hvor du tar med deg annet søppel. Det jo også en lav timelønn, men du får jo også litt frisk luft og motion på kjøpet. Gi privatundervisning kan være en bra ekstra inntekt hvis du har noe du kan veldig godt. Hvis du kan fransk for eksempel, så tilby dine tjenester rundt eksamenstida. Det det mange som trenger. Du interessert I kryptovaluta, så kan du mine forskjellige kryptor og coins. Det jeg ikke noe ekspert på, og vet ikke hva som kreves for å sette I gang med det, men det også en mulig ekstra inntektskilde. En mulig ekstra inntektskilde å være trener eller dommer. Så det kan jo være en sport som du har spilt når du var liten, at du kan engasjere deg I den lokale klubben.
Du kan være kursleder for konfirmanter, du kan være veileder for bachelorstudenter I noe som du selv har mastergrad I, du kan rette prøver, melde deg opp for å være sånn eksamensvakt på høyskoler og universiteter. Et tips som kom inn på Facebook-siden var å ha autosøk på IKEA-møbler som nye, for de kan man jo returnere til IKEA og få gavekort. Så kan du heller kjøpe det du trenger. Så må vi jo ha med tipset om å selge ting du har hjemme. De aller fleste av oss har huset fullt av ting som ikke har noen verdi for oss lenger, men som andre har bruk for. Jeg linker til en video her oppe med noen tips jeg har laget tidligere til annonsene du skal legge ut, hva som viktig å ha med av informasjon og hvordan du skal få tatt bra bilder. Flipping også en aktivitet som kan gi deg ekstra penger, og det handler om å enten hente ting som gis bort gratis, eller å kjøpe ting billig som du enten vet at har en høyere verdi, eller som du kan vaske, pusse opp, reparere og så selge dyrere. Du kan starte ditt eget firma. Det høres jo voldsomt ut, men du trenger ikke å starte et firma hvor du trenger mange ansatte, et lager, en produksjon eller fysiske varer. Du kan selge tjenester, eller du kan selge informasjon du kan på internett. Altså bli en online-gründer gjennom et kurs. Du kan filme inn videoer og selge det som et kurs, eller lage en e-bok. Det jo litt jobb I starten med både med å lage produktet, og du må jo lage en målgruppe som vil kjøpe det her produktet. Men fordelen med det jo at produktet du lager, en gang kan du selge 100.000 ganger. Da håper jeg du fikk noen tips og ideer. Har du flere tips, så det bare å kommentere de under her for å tipse andre. Var det noe du fikk lyst til å begynne med nå, så ønsker jeg deg lykke til med å tjene nye penger. Det jeg har skrevet om før, det har jeg lagt linker til under her. Og gi denne videoen en tommel opp hvis du fikk et bra tips I dag. Å selge undertøy og brukte sokker et tips jeg har... Hva tenker du? Nei, det var litt...